Hei, alle sammen, og velkommen til en ny vlogg. Vi skal til Oslo for å filme med Rimmel. Jeg skal vlogge dagen, det blir en shoot, og så blir det innspilling. Litt sånn der, så jeg skal bare dra og hente venninna mi på Eik. Og så kjører vi til Oslo faktisk, så det blir spennende, ass. Jeg gjemmer meg bak Rimmel. Sånn. Er det noen som vil fortelle hva vi driver med? Vi, Rimmel-squaden, er samlet for å sminke seg! Ja. Koser vi oss, ja. Og hører på for de to, og ha på leppestift for de to. Rimmel, Kate, 42. A word. Og så, hvis ikke alle vet hvem alle er, som jeg tviler på da. Her har vi Mali. Her kommer jeg igjen, jeg stiller ut sånn. Jeg skulle gå vekk sånn at de skulle få shine, men ok, da ble det meg igjen. Ja, da har vi Mali, ja. Emma og Isabel. Og så linker jeg kanalen i infoboksen. Hei! Yay! Vi har allerede filmet. Du kan hvis du allerede vil føle for det, men nei, ikke det. Så bare start sånn som du, ja, start nå, og så ikke snakk. Og så se, smil og se mot kamera, eller se morsom ut, eller sånn som du føler er riktig. Hva var det du hører på? Du kan bare titte litt i kamera. Du trenger ikke være seriøs da. Ha det! Ha det! Ha det! Takk! Da er vi ferdig på spleieren og har hatt shoot og filmet og sånn. Nå skal vi åke hjem. Og jeg har faktisk kjørt til Oslo i dag, som faktisk aldri skjer. Jeg tar alltid tog. Så det er ganske spennende da. Kjøre litt rundt i Oslo og sitte og fære. Så får du lirer faktisk. Nå skal vi hjem som sagt, og så skal jeg betale denne *** av parkeringstikket. Og så er det bare å komme seg ut. Om oppakkerne. For den parkeringen for det siste. Tusk. Nå har jeg kommet meg hjem. Eller, ja. Klokka er 2. På natta. Det jeg har gjort er at jeg var med middag. Så spiste vi familiemiddag sammen med familien til middag. Og så etter det så dro jeg til kompisen min. Og nå har jeg kommet hjem. Og jeg tror at hvis dette blir for lite vloggmateriale i dag, tror jeg at jeg tar og vlogger litt i morgen. Da skal jeg bakke boller! Så jeg tror vi bare ser da egentlig hvordan det blir. Så jeg kan snakke litt om det vi gjorde i dag da, sånn at jeg på en måte får forklart litt. De som er med i Rimmel Squad, som da jeg er med i, er Emma Ellingsen, Marlin, Nesvold og Isabel Hamre, og det er og meg, så det er også fire. Og det viser jeg dere jo i stad. Grunnen til at jeg takket ja til samarbeidet her er at Rimmel er et veldig rimelig merke. Rimmel, rimelig, ja.
Det er veldig bra sminkeprodukter til prisen. Du får veldig mye for prisen. De er veldig trendy, og de går etter trender og er sånn edgy. Ikke mer, ikke sånn ja, mainstream som mange er da, liksom, eller Kim Kardashian-typ. Så det her er veldig sånn kult, og du kan eksperimentere veldig mye da. Og jeg synes det her er veldig kult å fronte, fordi at jeg spurte dere om dere ville ha mer sminke på kanalen, og dere sa ja, mange av dere. Så det var over 70-80% som ville ha mer sminke. Og jeg synes det er veldig kult å være med på det her, fordi jeg liker at det er rimelig bra, og på en måte de har veldig mye å velge mellom. Og de er veldig flinke til å oppdatere sminka da, og de har jo på en måte restartet på nytt. For de har jo vært i mange år nå, og blitt lansert i England og sånt. Først når det ble først laget. Og så er det så kult at liksom de kjendisene som er med å fronte der da, fra England. Sånn Cara, Rita, og så videre. Da kan jeg oppfordre dere til å, på en måte hvis dere vil at jeg eller noen av oss andre skal se det, eller Rimmel da, generelt, så kan dere først følge Rimmel Norge, Rimmel London Norge, og så kan dere på en måte legge ut bilder av deres looks da med Rimmel, under hashtaggen som er Rimmel Mikro NO 18. Da kan dere på en måte være med, og så liksom, da kan jeg se looksene deres og litt sånn forskjellig. Og så kan dere også teste produkter på å bli med på eventer, som ligger ned i infoboksen. Der ligger det masse info om eventer og sånne type ting. Det har vært en kjempekoselig dag. Så jeg hadde tenkt å vise mine Rimmel-favoritter, fordi at som dere liksom, altså jeg, dere vil jo selvfølgelig vite hva jeg bruker, for det er jo sånn der, vi gjør et samarbeid, og så er det sånn, ja, hva er det du egentlig bruker da? Jeg har alle produktene fra Rimmel, som jeg har fått oppi her, og skal jeg gi dere liksom mine toppfavoritter, altså. Alle produkter funker ikke for meg, og det er sånt med alle merker, egentlig. Det er alltid noen få favoritter, eller ganske mange favoritter fra et merke. Den misten her, som jeg kommer til å bruke i den Instagram-videoen, som jeg kommer til å legge på Instagram, sminkvideo. Og det her er en sånn setting spray, eller den heter Insta Fix & Go, så det er en 2-in-1 primer setting spray. Ja, og egentlig, man kan bruke det som en mist også. Og det er til å sette sminka, man kan ta den på før, det er liksom, dere kjenner igjen de her. Jeg synes den her lukter veldig godt, fordi mange er sånn der, og jeg liker ikke når det lukter liksom mye av et produkt, men jeg elsker når det lukter mye av et produkt, bare det ikke blir for mye. Jeg vet liksom ikke hva den her lukter engang, men den liksom lukter sånn godteri. Noen andre favoritter er de nude leppestiftene her til Kate Moss, sin kolleksjon på Rimmel. De ser sånn her ut, så har de signaturen hennes, og så er det mange nude farger. Og det jeg liker er at det er veldig mange forskjellige nude, så det er noen mørke lyse, noen mer rosa, som har på en måte alt det en da. Jeg liker veldig godt 42 og 45. Dette er 45, og den er veldig sånn mørkere nude. Og så har vi jo selvfølgelig mitt favorittpudder, som jeg brukte veldig mye på ungdomsskolen, husker jeg. Og så vet jeg egentlig ikke, de sluttet å selge det på den butikken jeg pleide å kjøpe de, og da var det sånn, jeg kjøpte seriøst en ny sånn her hver gang jeg gikk tom. Her er selvfølgelig Stay Matte pudderet, som jeg tror Rimmel er egentlig noe av det de er mest kjent for, i hvert fall i Norge, tror jeg. Og det lukter liksom gamle dager, holdt jeg på å si. Det er et vanlig Stay Matte pudder, og det her gjør huden matt, og samtidig som at det ikke blir sånn, oi. Det har blitt en sånn porselensdokke, det er liksom veldig fint pudder. Så likte jeg også de trioene her. Her er også Kate Moss, og det her er blush, contour og highlight. Og highlighten, synes jeg er dritfint. Den er veldig sånn naturlig. Nå ser det ikke så bra ut fordi den er på handen min da. Den er veldig sånn naturlig, den har vært litt mer champagnefarge. Så det er liksom, du har tre ting igjen, og så er det mange forskjellige farger å velge mellom. Og så er det de her matte fargene, tintgreiene. I starten, eller første gang jeg prøvde den, så var jeg ikke så imponert, fordi det var min skyld, for jeg hadde tatt veldig mye annet på leppene først, som gjorde at det ble kjempetørt. Men så prøvde jeg bare den her med lip liner, og den var kjempefin og holdt bra. Lukter veldig godt. Den lukter litt sånn godteri igjen. Egentlig veldig creamy. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg fikk den til å bli så matt første gang jeg prøvde. Nei, tørr første gang jeg prøvde. Dette er den fargen jeg egentlig liker best. Dette er fargen Be My Baby. Den er veldig fin. Så dette er egentlig mine favoritter. Det jeg har vist nå av det, det er jo selvfølgelig mye mer bra, men det er brukt mest da. Ja, jeg håper selvfølgelig at dere har lyst til å være med i Rimmel Squad og på en måte være med på det her. Jeg vet jeg ikke gjør så veldig mye sminke på kanalen, og det er derfor jeg spurte dere en stund tilbake på Facebook-siden eller gruppa mi, som jeg linker der nede. Og der så hadde jeg spurt om dere ville ha mer sminke, om dere ville ha mer på en måte samarbeid med sminke da. Når jeg fikk det her tilbudet, så tenkte jeg sånn, ok, nå her er det faktisk sjansen min til å gjøre noe samarbeid med sminke da, som folk vil se, fordi jeg har jo ikke mulighet til å kjøpe så mye sminke. Rimmel hadde jeg hørt om, da er jeg veldig rimelig merke, og da tenkte jeg at det passer veldig bra på en måte den yngre målgruppa som bruker sminke da, og den
som er litt eldre. For dere som er studenter og trenger et budsjett, liksom, eller dere som er yngre og får ukepenger, det er liksom, det er bra. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg gleder meg veldig mye til denne reisen her, og gleder meg kjempemye til å få se Instagram-videoen. Og så må jeg bare si tusen takk for at du så på denne videoen, og så håper jeg at dere likte den, så snakkes vi i neste video. Ha det bra!